Ja, ja, men så satt han bare! Max har bara varit på riktigt nu. Okej. Ja, ja, men så satt han bara! Nei, det er så gøtt! Det er så gøtt! Vi syns han, Gide! Vi syns der inne! Klokkred! Det blir perfekt! Vilken tid! Hva sa du? Nei, vi er bra! Hva sa han? Hvilken tid? Nei, men det er han. Dra et mest mobbos her. Nei, vi får dra et mest til deg selv. Værmer ni opp, eller? Ja. Vis hva du kan, mobbos. Jeg kan ikke fikse. Så jävla bra, Bobos!